Hei sann folkens, hjertelig velkommen tilbake til Spillnæren, og velkommen til en helt ny video av YouTubers Life. Nå sliter vi litt, fordi før siste episode så tok vi på oss et oppdrag der jeg måtte gjøre noe på en Honey PSP, altså en PSP-konsol, og den har vi ikke, så vi sliter litt. Vi får ikke gjort det, dessverre. Så vi får bare lage vanlige gamevideoer egentlig. Vi får ikke gjort det for henne akkurat nå, dessverre. Beklager. Sånn er det bare. Lurer på om vi skal ta så gå tilbake til Planet Wars, ja. Det har vi ikke gjort på en liten stund. Den. Cutter. Jeg kutter. Ikke sant, kutter. Oi, hva er det du vil... Plot twist, below. Loading screen with a device, happy expression. Nei vel. You found a hidden item, unfunny. Nei vel, ikke den er det. Cutscene, sarcastic comment. Ja. Plot twist, simple goodbye. Det tar mye kortere tid å laste opp videoene, har jeg merket til. Den her tok nå 5 timer i stedet for 20 timer. Så det er bra. Det er veldig bra. Det liker vi å se. Jeg tror vi skal ta en liten høneblund. Da er jeg vært ferdig på skolen, da. Bare flytte hjemmefra, så skal jeg flytte ikke på skolen. Det er bare sånn, jeg dropper den her skolen. Jeg flytter hjemmefra, så jeg dropper det liksom. Hei. Spise en sandwich, det burde være nok for nå. Ja. Og vi burde egentlig sette i gang og lage en ny video. Vi må tjene mer penger. Hvordan man hører at det eneste jeg bryr meg om er penger akkurat nå. Jeg gjør YouTube for penger, liksom. Alt det her normalt. Broken words. Word. Ja, veldig kjedelig tittel på videoen min her, hva heter det? Computer is... sant det. Vi får la den laste opp, og så kan vi lage video. Ok, det er litt sånn mixed feelings. 18 000 subscribers har vi nådd. Greeting. You solved the puzzle. Seeing comments. Nice. You finish a chapter. Sarcastic comment. Main menu. Happy expression. Sorry. A summary of the game is displayed. Okay. Det var ikke så bra video, men det får bare gå. Så den, og så den, og så søren. Vent da, den videoen her passer ikke helt tatt. Søren. Det blir dårlig. Sånn, det tror jeg er det beste vi kan gjøre. Og en ny rekord på kvalitet og edition. Jeg liker å se nye leveler også. Sure. Hadde noe det skjer. Hva vil du? Hei, my computer is too slow. Hvis du får brukt den, så er det jo laster opp video, skjønner du. Nei. Sorry. You didn't make the video? Well, it's okay, I don't think I'll ask you again. Søren ass, sorry, jeg hadde ikke PSP. Det er teit ass, at jeg er nødt til å si nei til så mye sånt. Ja, sånn er det. Replace. Ja. Vi kan kjøpe en ny PC. Ok. Men jo, jeg er nødt til å tjene penger. Oi, 12 timer. Game development. Ok, det gjør vi.
Oi, det var dårlig den. My grandma, you're making too many broken words, can't play videos, nobody's interested anymore. You're making too many... Ok, vi lager for mye av det. Ok. Herregud, det var lenge. Our friendship is over, that's the first things going up in every instant. Ups. Nei. Ok, vi mistet nettopp en venn. Vi kan få en ny PC nå da. Jeg lurer på om vi skal gjøre det. Så han fikk en ny og finere PC. Men... ærlig, vi burde skaffe oss noen nye venner. Eller vi burde snakke med vennene våre. Vi må kjøpe dette. Kjøtt. Samantha. Såpass. Oi, hun kommer hit. Wow, shit, jeg ble egentlig sove da, men Samantha kommer. Jeg ser på her da. Liker han at jeg følte henne eller ikke? Jeg skjønner ikke. Kanskje litt grann. Jeg vet egentlig ikke. Men sånn så her, hun må dra snart, ass. Så jeg må sove. Få gi henne en gave da. Hvis hun sier ja. Hvis hun sier ja, så blir jeg sur faktisk. For hun Samantha, hun har rejectet meg så jævlig mye. Så hvis hun fortsetter med det her. Var det et nei? Jeg vet ikke. Jeg spiller en annen dag, altså. Hun sa nei. Ok, say goodbye. Sov. Sov du nå, din slappe fisk. Nå skal jeg kjøpe meg mat. Ok, ja, vi begynner å komme litt stykker da. Men penger begynner å bli et problem egentlig. Vi trenger, jeg skal bare kjøpe masse denne her nå. Jeg trenger en del av det. Sånn, kjøper det. Ok, og vi blir spisende mat, så vi tar oss og spiser opp det. Spiser 2 sandwicher, det burde holde. Ok, vi tar 2 av dem. Sånn, og nå skal vi lage en ny video. Helt ærlig, vet du hva? Nei, vi tar og ser om det er noen nye videoer hvor vi kan kjøpe en video faktisk. Vent da, vi har ikke penger. Nei, vent da, cancel. Vent da, herregud. Ok, nå kjører det for mye her. Choose game. Og så skal vi også selge det der. Sånn, og nå kan vi kjøpe et spill. Topsellers. Oi, helvete. Det var litt dyrt. Driven, hva er det for noe? Vi kjøper det. Så lager vi en first impression av det. Ja, samtidig må kanskje få spillet først da. Da venter vi på det. Every game in your life. Nice. Nå gikk vi på level også. Ok, vi fikk talent point. 2 new cards. 2 sånne. Og det var ned. Det var ikke sånn superpopulært spill da, men kanskje vi kan gjøre det på Driven. This is awesome. Ok. Vi må faktisk få ut noen videoer snart, for det begynner å bli en stund siden. Jeg har lekket litt nå.
Summary of the you purchase a new game. Enjoy the program. You overcame a hard challenge. Ja. Hvorfor passet ikke den? Det var 2 igjen. Ok. You found a hidden item. Unfunny comment. Hvorfor er det ingenting som matcher søren altså når jeg blir sur? Time before starting a game. Happy expression. Ah, det her blir helt jævlig video. Søren altså. Det var ikke som jeg hadde forventet i det hele tatt. Skal jeg bare drite den der da? Sånn. Bra videokvalitet, det liker å se. Du want to share? Nei, jeg kan ikke noe, sorry. Jeg fikk litt kort. Music outro. Ok. Søren ass. Hva kan vi gjøre? Vi kan jobbe litt så vi tjener penger. 10 timer. Ja, det gjør vi. Da er vi i hvert fall ferdig med å laste opp. Forhåpentligvis. Der er han ferdig. Ok. Honey plays Teachers 2. Nei, vi kan ikke gjøre det, for vi har ikke PlayStation 2. Sorry. Ok. Vi må sove. Vi er slitne. Men vent da, jobbet ikke vi nettopp? Skulle ikke vi ha penger for det? Hadde ikke vi mer enn det? Nei. Oi, vi trenger penger for monthly bill. Vent da. Når er det jeg må betale for det, ja? Det koster $80, er det ikke det? Tror det. Men jeg trenger snart å stikke ut også etter hvert. Kanskje stikke på disken. Vi gjør det senere. Making gameplay videos really think a bit on what you like to say. Game is ready to can and add some ny gaming-video. Og vet du hva? Nå tror jeg vi skal ta noe spill som vi ikke har spilt på lenge. League of Giants, det har vi ikke spilt på alt for lenge. We're back. Hva vil du nå? Helt ærlig, jeg skal recorde nå. Hvorfor skal jeg hele tiden bruke PC-en min? Serious greeting. You unlocked an achievement, have expression. Kom igjen da. Main menu. Happy expression. Den pleier jo alltid å funke. You found an easter egg. Sing comment, vær snill. Nice. Plot with wave, goodbye. Det ble en grei video. Den kan vi ta der, og så kan vi ta den der, og så tar vi den der, og så det funker. Final Wars Carry 2 is coming soon. Det har vært lenge. New edition record. Det er bra. Hva er det du vil, men... What's happening? A new cell phone model is being released in a few days, and it comes with some really important tools for YouTubers. You should attend these events to be up to date with the industry novelties and gain some reputation. I have a couple of invitations if you want to come with me. Don't forget to confirm your existence in your calendar. I'm not gonna miss it. Hva er det ment egentlig? Det var ikke det, vet du. Hva er den? Ja, jeg får dra da. Nå kommer den videoen der snart ut, så det er jo smooth. Vi må spise litt. Skjønte ikke jeg som driter mye mat? Jo, så er det bra. Play. Og den.
liker ikke folkene. Hva søren? Jeg går ned i subscribers. Å nei. Det er ikke bra. Vi må lage nye videoer. Det virker ikke som at folk lytter til spilling i det hele tatt. Vent da, ok. Ny gang er det. Sitter litt utenfor en ny. Kom igjen da. Mest. Kanskje jeg skal lage en ny Planet Cutter. Ok. Cutter. Weekend. Jeg bare skrev noe random, ass. Ok, plot twist. Nei, jeg starter å gjøre noe. Musikkintro. You overcame an easy challenge. Funny comment. Okay, end this conversation soon. Bra. Så har vi to sånne også. Det er good. You found a hidden item. Professional comment. Nice. A summary of the game. Yeah. Okay. So hey guys, if you don't have anything to prove, Søren, jeg mister venner. Det er så trist liv, ass. Jeg har ingenting jeg kan sette inn her. Å, søren, så tragisk. Å, shit, jeg skal dra ned. Nei, det ble en ny konsept her, da. Men vi skal dra nå. Jeg lurer på om jeg skal ha på den her, ja. Jeg vet ikke hva adresskoden var, egentlig. Det har vært i 4 timer. Så jeg sitter helt alene. Okay. Det er mest... Det er det rareste jeg har vært på. Ok. Da er det sånn liten afterparty, virker det som. Ok, synes jeg vi skal snakke litt med denne her da. Ok, talk. Da snakk med meg. Nå kommer jeg bli ferdig med å snakke så vi kan bevege oss. Ok, kanskje ta noen bilder. For jeg har jo 26 000 abonnenter da. Jeg har nådd det nå. Jeg kan ikke si at jeg ikke er kjendis nå. Hei. Dårlig. Jeg synes faktisk jeg er litt kjendis, jeg. Nei, vi er ikke så venn helt enda. Vi tar oss og lager en liten video. Ikke noe stort. Vi bare lager en liten video. Det funker. Drive. Driven drive. Ja. Det tenkte jeg ikke på.
fort jeg har lastet opp den videoen. Men vi kan ta oss jobbe litt mens. Work, 4 år. Ok, da har vi jobbet litt. Og den videoen er kommet, og den likte den ikke. Vi får ta slag en ny video. Ok, da sitter vi i gang. Vi lager en video fra Spirit Driven. Vi starter recording på below. Loading screen. Professional comment. Nei. Kanskje funny kommentar er bedre. You found a hidden item. Nei. Cutscene. Takk, den liker jeg. Altså, simple goodbye. Ikke så mye mer enn det egentlig. Det var ikke sånn superbra spill, men det funker for nå. Så tar vi den. Det blir bra redigering da. Det blir perfekt redigering. Sånn. Det ble bra redigering, ja. Det liker å se. Jeg tror vi trenger et nytt spill, ja. Kødda. I like what I say. Ok, shit, vi glemmer å vlogge hver gang. Ok, vi drar på ny event da. Når da, om 4 dager. Oi, $60. Vi drar på kino, vi. Det er jo $12. Det kan vi ha råd til. Det kan vi få råd til, vet du. Ikke sånn veldig bra video. Skjer med videoen vår for tida. Vi har bare kjedelig spill. Jeg tror vi er nødt til å skaffe oss en ny konsol. Akkurat nå så er det ikke sånn veldig populært på PC. Jeg er nødt til å sove litt. Og så kan det være greit å få det som mat. Men uansett, folkens, nå ble det en lang episode her. Jeg tenker vi runder av her for i dag. Tusen takk for akkurat du så på. Legg inn en like, kommenter, subscribe. Sjekk ut de sosiale mediene våre nede i beskrivelsen. Og så ses vi igjen i neste episode av YouTubers Life. Hvis vi bare gjør det her. Ha det godt.